katt. Rundt et hjørne, dit kan vi gå i lag. Bing møter en ny ven i dag. Hopp, hopp, hopp. Flo, der er Arlo. Sjå. Hei, Arlo. Hei, Arlo. Han sier hei, Flopp. Ja, han sier hei. Hva ble han av, Bing? Han leker gjøym og leite. Arlo leker alltid gjøym og leite. Mjau. Hallo, hallo. Gjøym, er du deg? Mjau. Hallo. Og der er han. Arlo. Du liker å bli klappet, ikke sant, Arlo? Han sier ja. Ja, visst. Ups. Arlo. Hvor er du? Kanskje han er på benken? Han liker seg der. Ok, la oss gå og kikke rundt hjørnet da. Han er på benken. Det var det jeg sa, Flopp. Jep. Du vet hva Arlo liker, Bing. Han liker godt å sove på benken. Og han liker veldig godt når det gjør slik. Se. Aha. Jeg ser at han liker det. Hør. Han purrer. Det betyr at han er glad. Jeg tror han har sovnet, Flopp. Ja, det har han. Skal vi la han sove, Bing? Ja. Ha det, Arlo. Ha det på badet, Arlo. Hopp, hopp. Hopp, hopp. Hopp. Se, der er Arlo igjen. Jeg ser halen hans. Men Arlo ligger jo der. Men om det ikke er halen til Arlo, hvem sin hale er det da? Det er en ny katt. Hei, nye katt. Han vil også leke gjøym og leite, Flopp. Nå, jeg finner han ikke, Flopp. Jeg vil leke. Jeg vet, Bing, men denne katten kjenner deg ikke ennå. Kanskje han vil leke når det er vært kjende. Der er han. Han vil jo leke. Ok. Katt. Varsam, Bing. Huks. Denne katten kjenner deg ikke, og du kjenner ikke han. Han er vekke. Kanskje han er litt genert, Bing. Ikke alle katter er like. Kom ut, katt. Jeg vil være venen din. Katt! Katt! Bing! Nei! Går det bra med deg? Flopp, og så til meg. La meg se. Klorte han deg? Nei, han sa som en tiger. Hvorfor gjorde han det? Jeg var jo venen hans. Vel, han kjenner deg ikke. Og du kjenner ikke han. Kanskje han bare ble redd. Men Arlo sier aldri. Nei, men Arlo kjenner deg, Bing. Bing! Hallo, Pando. Oi, sønn. Hva har skjedd, Bing? En katt skremte meg. Nei. Jeg håper at det ikke var Arlo. Nei, Arlo er venen min. Det var en ny katt. En vi ikke har møtt før. Hvordan så han ut, Bing? Som Arlo, men med et kvitt fjes. Det er Bitten. Hæ? Ja, Bitten. Fra nabohuset. Vel, jeg liker ikke den katten. Kanskje det er noe du ikke vet om Bitten, Bing? Kom, jeg skal vise deg. Var du også med, Flopp? Selvsagt. Det må være stille. Det er kattunger, Flopp! Det er kattunger! Det er så små. Det er ungene til Bitten. Hvor er mammaen der? Selvsagt. Bitten er ei ho, ikke en han. Babyene til Bitten.
Se! Alle har forskjellige farger. Ja! Det er en brun en, og en svart en. Og en oransje en. Åh! Hei, bitten! Hei, babyen til bitten! Kanskje det var de for å kveste til deg, Bing? Hun passet på ungene sine. Og hun visste ikke at du var snill. Hør, Flopp! Hun purrer! Slik som Arlo! Brrr! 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 Hei! Jeg møtte Arlo, og vi lekte gjemme og leite. For han er vennen min. Og så jeg en ny katt som heter Bitten. Men hun kjente ikke meg. Og hun ble redd og sa... Og da ble jeg redd. Men så viste Panna meg babykattungene henne. Og det var de for hun ikke kunne bli vennen med meg akkurat da. Men en dag kan kanskje Bitten og jeg leke i øynene og leite også. Katter, det er en bing-ting. Løvetann. Rundt et hjørne, dit kan vi gå i lag. Bing, finn noe til Sulla i dag. Se, Flopp! Gule blomstrer! Det er løvetann. Løvetann. Fullt av løvetanner. Ja, visst. Kan vi ta bilen til Flopp? God idé. Ok, Bing. Si gulrot og is. Gulrot og is. Kan jeg få se? Ja. Kan jeg få ta et? Jep. Vær så god. Si gulrot og is, løvetann. Kan jeg få plukke den? Ja da. Vil du holde den, Flopp? Gulrot og is! Gulrot og is! Åh, her er den fine, en Flopp! Og den der! Åh! Se på denne! Hva er det, Flopp? Ah, det er også en løvetann. Se! Den veks på den samme planten. Den er mjuk. Den var ødelagt. Det er frø. De er klare til å flyge sin veg. Frø. Det er flyg. Jep, det er meningen. Vind hjelper deg med å flyge av sted, og der de lander vekste opp nye løvetenner. La oss finne flere. Jeg vil gjøre det igjen. Det er frø. Jeg svosja den. Det gjorde du. Jeg vil svosja en til. Hallo, Flo. Hallo, Emma. Ja. Selv sagt. Hallo, Sulla. Hallo, Flopp. Er Bing der? Ja, det er han. Bing? Ja. Yep. Sulla vil snakke med deg. Sulla, jeg har en løvetann. Den er veldig mjuk, og den har frø. Kan jeg få en, Bing? Ok, Sulla. Jeg skal ta meg til deg. Ja! Og så kan du svosje den. Svosj! Ha det, Sulla. Ha det, Bing. Ha det på badet, Sulla. Se, Bing. Jeg tror det er den siste. Denne skal Sulla få. Vær sam, Bing. Ikke svosj den nå, da. Det er litt vind. Nei, vind. Ikke svosj løvetannen til Sulla. Det er langt å gå, Flopp. Du greier det, Bing. Se, Flopp. Jeg svosjer ikke.
Fint for deg, Bingeling. Å nei! Og det er fremleis mye at til Sulla. Nesten fremme. Ja, visst. Hallo! Hallo, Sulla! Jeg har med løvetannen din. Få se, Bing! Nei, du må komme ned og svosje den. Ok, jeg kommer. Takk. Nei, men se hvem vi har her. Hei, Emma. Jeg kommer straks. Ok. Hva er det du har, Bing? Jeg har en... Bing! Sulla! Se! Nei! Se! Løvetannen din, Sulla! For hun er helt vekk nå! Jeg gikk hele veggen der borte fra, og bærte den helt hit. Og du var kjempeflink, Bing. Jeg ville vise den til deg først, og så skulle du si svosj. Jeg skjønner at du er skuffet, Bing. Men Sulla ga deg en klem fordi hun var glad for å se deg. Jeg vet. Se, Bing. Frøa går opp og opp. Hvor skal de hen, Emma? Vel, kanskje de bare skal rett rundt hjørnet? Eller så skal de til den andre siden av parken? Eller til Bing sin hage? Ja, Sulla. Kanskje de skal helt til Bing sin hage? Og vekse opp til nye løvetenner. Ha det, løvetannfrø! Flopp! Jeg tok bilete! Ja! Se, Sulla! Og der er du, Bing! Og der er Flopp! Se, ei marihøne! Jeg la ikke merke til den. Se, denne ser ut som din, sin Sulla. Den er så nydelig! Tusen takk, Bing! Hei! Vi så gule blomster, og Flopp sa det var løvetenner. Og så jeg den myke en. Det er frø. Og du svosjet den i vinden. Så tok jeg med en til Sulla. Men hun ga meg en klem, og alle frø flaug sin veg. Og jeg ville ikke det. Men det er greit, for det er kjent til å lande en stad og vekse opp til nye løvetenner. Løvetenner, det er en Bing-ting. Svosj!